Det dere skal se nå, er et forbilde av mitt mesterverk. Et solid bilde på himmel og helvete. Jesu død. Alfa og omega. Liv og død. Hva er rett? Hva er galt? Jeg har gjort det rett. Mitt mesterverk. Mitt mesterverk. Du er en sjuk mann. Jeg er sjuk. Jeg skal vise dere. Jeg skal vise dere alle sammen i kveld. Hva er det du skal vise oss, Jørgen? Hva er det du skal vise oss? Er du dum? Forteller du dem navnet mitt? Disse betydelige små drittkjæringene, disse forpurte, rævkjørte små fittene? Jeg tviler på at de kan høre deg. Kan dere høre meg? Kan alle høre meg? Du, nå synes jeg du skal roe deg litt ned. Det er bare oss her. Og jeg hører deg veldig godt. All den der ropinga fører oss ingen steder. Du! Dette er min time, og ikke din. Se på alle de ubetydelige skapningene som går som maur under meg. Pisser og driter og spyr ut ord som de ikke forstår. Hva er det som gjør at du tror at du er så mye bedre enn dem, da? Tro? Tro? Jeg tror ikke. Jeg vet. Du er som dem. Like ubetydelig. Like lite verdsatt av den allmektige. Du. Du er som en ratte! Du spiser og sover i andres dritt! Fortell meg om mesterverket ditt. Hva er det du har skapt? Du vil aldri forstå. Forstå hva? Jeg har skapt liv. Skjønner du det? Jeg har skapt det Frankenstein bare drømte om. Jeg har skapt det Hitler prøvde på. Jeg har... Du kommer aldri til å forstå. Vet du hvorfor? Fordi dine øyne er lukket. Mine øyne er lukket? Ser du ikke hva jeg har skapt? Ser du det ikke? Føler du ikke styrken? Føler du det ikke? Ta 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 ta
Hvor har du tenkt deg? Nå skal jeg gå. Hvor? Bli med, da. Jeg blir faen ikke med en liten uvitende spirrevipp som deg. Vet du hva, nå synes jeg du skal jekke deg ned et par hakk. Sett deg. Sett deg. Hvor kom den fra? Hva? Hvor i helvete kom den fra? Er det pistolen som gjør deg så sinna? Se her. Fortell litt mer om det mesterverket ditt. Har du ikke sett det enda? Jeg har sittet framfor deg hele tiden. Disse seks personene du ser her er den perfekte. Seks døde mennesker? Er det det som er mesterverket ditt? Død? Jeg ga dem liv. For første gang lever de. Hva er det du sier? Ser du ikke at disse menneskene her er døde? De smiler jo. Å, se så fint de smiler. Å, få se. Men i Guds hellige navn! Hør på meg. Det er dette som er ditt mesterverk. Det er dette du har sittet og skriket og hylt om i hele kveld. Det her er ikke meg. Det her er du. Din satans jævel! Ditt jævel! Hvorfor? Bekjenne syndene dine. Du har fått så mange sjanser. Bli med meg. Vil veldig mange dø. Og du vil blø. Jeg gjentar. Du skal dø. Mesterverk.